Haha. Here's a little something for you busters. Yeah. What's up with that? Y'all cowards don't even smoke crack. What's up with that? Y'all cowards don't even smoke crack. Hey to you, don't even smoke crack. Bitch, use a mark. Fool, motherfuck that hoe shit. Pass a G, that stem. I'm about to blaze up. Especially when it's after them, I change the game. Don't get it misunderstood. Hitting it out the glass and the smoke all good. Can't water the cream. Good work, got that stick. Stars know I keep it. They on my dick, these niggas sick. Buongiorno. Yeah. What's up with that? Y'all cowards don't even smoke crack. What's up with that? Ja. Don't even smoke crack. Wow, Viper ble hvit nå. Wow, White Viper. Bitch, use a walk. Fool, motherfuck that hoe shit. Pass a G, that still. I'm about to blaze up. Especially when it's after them, I change the game. Don't get it misunderstood. Hitting it out the glass and the smoke all good. Jeff Bezos, Hermione Granger, Bob Marley. Martin Luther King Jr. Definitely the unsung hero for Hold up. Flex it. These paparazzi, am I right? Faen ikke vips. Det blir litt som at jeg har ikke vips. Ok. Legg ut det på public free. Jeg har Google Pay. Så kan ta på den Google Pay. Jeg har ikke Google Pay, men jeg prøvde det. Åh, god kok! God kok, bro. Det var god kok, ass. Jeg sa det er god kok, eller? Er det god kok, eller? God kok? God kok? God kok? Er det god kok, eller? Det her er god kok. God kok? Hva er det kalt for det? Kan vi dra igjen? Jeg må sove på den jævla yoga-madrassen. Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram, odlecieć sam. Hva heter han på lakken? Jakob? Ja. Jakob. Yeah, that's crazy. Crazy cash, sick cash. Tell me, what am I gonna do with? Skal det regne i dag? Kebab? Ja, vi er sånn der for kebab, altså. Men hvor skal vi spise kebab nå? Varme og sol, det er deilig det. Det får meg til å føle meg bedre. Men det er samme det er kald for det er som passer bra. Er du med i dag? Har dere det fortsatt bra? Vi koser oss med en vakker dag. Og håper dere har det kjempebra, for det er en vakker dag. Hva sier du når det er en vakker dag? Synes du det er bra? Håper svarer ja, for da blir jeg glad. De fleste dagene er en vakker dag. Jeg bruker solkrem, nå er en vakker dag. Og sola varmer hele landsbygda, og ja. Er du fortsatt med? La oss stelle etter 3. 1, 2, 3, la oss feste. La oss se, nå er en vakker
vacker dag, det är så superbra. Hi-ha, hi-ha. En vacker dag, det är det jag vill ha. Det är det jag syns är bra. En vacker dag. Ha, yeah. En vacker dag, det är det jag vill ha. Det är det jag syns är bra. En vacker dag. Ha, yeah, yeah. På byen är sola och gå med. På byen är festen och slutet. Men vi ses en annan dag. Håper du är fortsatt glad. Vi ses igen när det är en vacker dag. Håper du syns den rätten var bra. Så Hamlet om en vacker dag. En vacker dag. Jag heter Alexander, men kall meg salamander. For det syns jeg er greit. Du syns kanskje det er teit. En vakker dag for meg er å kjøre ATV. Den är i en annan dimension. Du trenger å ha den på för att se portalen. I'm fast as fuck, boy! Dude, what the fuck? Hvordan klarte du å tisse der? Først, jeg kom inn, og du bare navn og telefonnummer. Ja, men det er Dragon Ball. Jeg bare, bro, jeg skal... Nei, så... Og det stod sånn 3 vakter der, og så spurte meg liksom, hva skal du her? Jeg bare, jeg skal på toalett. Jeg spurte ikke, jeg sa jeg skal på toalett. Så sa han at jeg kan ikke. Så liksom løp han bordet til meg etterpå. Og spurte om navn og telefonnummeret. Jeg tenkte liksom, skal du løpe av? Buongiorno, di giorno. Nei. Ok, den her. David, hva skjer? お前はもう死んでいる。 Payment liksom, for å være politi. This is a certified hood classic. We are out here in Norwegian, Ohio. We eat slow. We live now. Hele Oslo tror jeg er retarded. Men jeg kan ikke komme tilbake til Oslo. I'll keep that for later. Country roads, take me home to the place I belong. Brevik City. Próbowałem znaleźć Kaja w Oslo. Rolig i 9 dager det. Jeg tok bare sånn mellombiltog. Det er veldig fint. Du ser mye sånn landskap og sånn. Ikke i området hvor jeg bor, for det er nær den tjekkiske grensen. But if you close your eyes, does it almost feel like nothing changed at all? Home. Adios.